Hei, kjære vetner, og velkommen til den 6. Englandsvloggen. Nå har jeg vært hjemme på påskeferie i Norge, og i den var jeg med familien min litt hjemme i Stavanger og filmet Vi er romvesen-videoen med Trond, og litt i Sirdal og filmet Juggle Up Winter, også med Trond. God morgen, nå er jeg på vei til flyplassen siden jeg skal ta fly tilbake igjen til England. I England er det fortsatt påskeferie, for de har påskeferie i 2 uker. Så det jeg skal på nå er noe jeg aldri har vært på før, eller siden, som er The British Juggling Convention, eller Den britiske sjongleringskonvensjonen på norsk. I dag er det tirsdag 3. april, og om et par timer starter konvensjonen. Den er i Canterbury. Så på forhånd fikk jeg ordnet slik at jeg fikk sette på med ei som kjørte forbi Heathrow. Her på flyet jobber jeg litt med storyboardet til It-fanfilmen min, Klovnen, og ser på Marvels Agents of S.H.I.E.L.D. samtidig. Mens jeg venter på flyplassen, har jeg blant annet den første videosamtalen med Iona, som tilbød seg å komponere musikken til filmen. Endelig er jeg fremme på festivalområdet og skal sjekke inn. Fordi jeg skal være i England i de neste månedene, har jeg med meg en stor koffert med tingene mine. Så her på konvensjonen har jeg fått låne telt, madrass og sovepose av 2 folk. Nå drar jeg inn til byen for å få meg noe billig varm mat, strøm til PC-en for å redigere ferdig en scene til It-fanfilmen. Det er ingen faste måltid, så jeg spiser litt når det passer meg. På dagtid, og også litt på tidlig kveld, er det workshoper om all slags. Jeg var blant annet på workshop hvor en lærte forskjellige triks med 3 skjegler, ringer og hatter. Jeg lærte meg å lage ballongdyr. Noen ser litt bedre ut enn andre. Jeg lærte meg hvordan jeg kan lære meg 5 baller, og nå 2 år senere, så du kan se, har jeg klart å ta 6 kast på mottak med 5, men som du kan se så har jeg ikke jobbet mye med dette her. Men det er en start, og jeg håper å bli bedre etter hvert. Og så lærte jeg meg litt kendama, men Trond har nå blitt flinkere enn meg i det allerede, for jeg har ikke trent nok med det. Det som er fint med å være rundt andre sjonglører, er at en kan ta så sentre sammen. Så jeg lærte litt nye triks på den måten. Og der ser du skjeglen min i en annen sin video. Det er litt kjekt å se ting som er mine i videoer som andre har lastet opp fra festivalen. Som skjeglen, som sagt, kameraet mitt, og meg. Evan from Norway. Jeg trodde forresten at jeg var den eneste norske der, men så møtte jeg en gjeng med norske fra Nysirkuslinjen på Fjordane Folkehøgskole. Hei og velkommen tilbake igjen til Sceneteppet. Vi befinner oss for øyeblikket i England på BJC. Ja. Så det var utrolig kjekt. Shoutout til Våren Pedersen, som fortsatt lager sirkus-typ videoer. Nå er det fredag, og hele festivalen drar til Margate for Games. Solnedgangen er fantastisk. Nå senere på kvelden er det gallashow på et amfiteater. Den figuren der er laget av ballonger.
hver kveld på festivalen fra onsdag til søndag var det forskjellige sjongleringsоpptredener. På onsdagen var det spinningshow. Torsdagen var det åpen scene. Fredagen var gallashowet som jeg viste i sted. Lørdagen var det Bajoti, British Young Juggler of the Year. Og søndagen var det slåsskamp med skjegler. Eller, ja, noe sånt. Og hver kveld var det noe som heter Renegade. Men jeg var kun på det den siste kvelden. Renegade er slik at folk kan komme opp på scenen og gjøre opptredener. Uansett hvem de er. Om det er folk som ikke gjør opptredener ofte, som har planlagt noe, eller folk som gjør opptredener ofte, som ikke har planlagt noe. Det kan bli veldig interessant. Og det ble det den kvelden jeg var der. Da la jeg meg ikke før klokka 3. Og måtte tidlig opp neste dag, for fikk sitte på med noen til Heathrow, hvor jeg skulle ta buss fra til Taunton. Jeg trengte ikke reise fra festivalen før mandagen, fordi jeg hadde lengre dager på VGS-en i England enn jeg hadde hatt i Norge, og hadde derfor fri hver mandag. Så dette var den 6. Englandsvloggen. Jeg håper det var kjekt og interessant å se på. Sjekk gjerne ut de forrige vloggene om du ikke har sett de, eller andre videoer vi har på kanalen. Så snakkes vi. Ha det!